Breid var Vingtor da han vakna, og sin hammer han sakna. Skjegget han riste, håret han skok, sånn at jord om seg tribla. Hør du når dere hører hva jeg sier, som ingen på jord hellig oppheimen veit. For åskud heiv deg, hammeren stålig. Til fagre tunet åt Frøya deg gikk, og han deg orda aller først kvad. Vil du meg, Frøya, din fjørham låne, at jeg min hammer hytte finne? Jeg gav deg en hjerne, om en av gull han våre, og let deg han få var han lega av sull. Fløy da Loke, fjør ham en dunde, til han kom utom Åsagaren, og kom innom Jotunheimen. Trym satt på haugen. Hvordan gjeng det i Åsen? Hvordan gjeng det i Alvom? Hvor kommer du enslig til Jotunheimen? Ilt er med Åsen, ilt er med Alvom. Her blir Lorides hamerleint. Jeg er Lorides hamerleint, og drastet under jord. Ingen honom færre heimta. Uten å føre meg frøyder til liv. Fløg da Loke, fjør ham en dunde. Hev du heppe haft med æren, seg der i luft i den lange tiden. Sittjane selve sorgen seg glemmer, og lidjane mannen lyd det han beller. Heppe i hev, haft med ære. Trym hev din hammer, tusen drotter. Ingen hånda må tverre heim til. Uten at han fære hånda om frøyder til liv. Der går den fagre Frøya og hytte, og han deg orda aller først kvar. Bitt du om deg, Frøya, brøren dine. Vi to skal akre til Jotunheimen. Vreid vart Frøya, og hun frøste. All Åsasal under det dirra, av spratt det bjarte brysinga mene. Mange av deg meg mener være, om jeg vek med deg til Jotunheimen. Alle i send var især på tinget, og åsynjar alle på stemna. Rådlag hadde rauste guder, hos de hameren hente skulle, alle i send. Da kvad Heimdal. Binde meg om Thor Brulinne, be om hjertebrisingen min. Lat om honom lykra ringe, og kvinneklede omkring falle. På brystet sitte med brelle stenger, og haglig binde med hovedtoppen. Så batt deg om Thor Brureline, og det bjarte brisinger mene. Så let deg på hon om lykler ringle, og kvinneklede om kne falle. Sette på bringa breie steiner, og om hovedet en hagleg topp. Hei, Bobby. Hei, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Bobby girl, in the Bobby world. Life in plastic, it's fantastic. Let's go party. Regn hameren, bruri av Vigge, legge mjølne på møyer kne. Vigge og sammen, med vårs i hand. Oh yeah. Oh my god! Stop, hammer time! Move, slide your rump, just for a minute, let's all do the bump. Bump, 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 yeah, you can't touch this. Look man, you can't touch this. Ingrid, du er kjelva akkurat nå. Nå? Ja. Hallo! Det blir siden min. La du om honom lytter deg lenge. Er du klar?